Så la oss sette i gang, skal vi det? Tro meg, jeg vet hvor ubehagelig det kan være å være foran video, og samtidig så har du som bedriftseier så lyst til å få formidlet kunnskapen din og brakt det ut i verden. Sørg for at du holder deg til slutten av denne videoen, for da skal jeg vise deg hvordan du kan få lastet ned skikkliste som vil hjelpe deg ut av komfortzonen, bygge selvtilliten din, og samtidig også gi deg en kickstart med effektfulle videoer. Aller først så vil jeg gjerne fortelle deg litt om min historie, hvordan jeg gikk fra å være genert og hadde kameraskrekk, til hvordan jeg kom over denne kameraskrekken og ble synlig på de aller fleste sosiale medier. Som liten så var jeg en ganske åpen, men genert jente. Jeg var full av kreativitet, jeg hadde veldig mange ideer, og jeg har også fått høre at jeg var morsom. Og etter hvert så fikk jeg stadig vekk en følelse av at jeg så gjerne ville få til ting, men jeg turte ikke. Jeg hadde mye skrekk, jeg tenkte veldig mye negativt om meg selv, og jeg tenkte at jeg var ikke bra nok, men jeg hadde likevel så lyst til å få til noe. Og det var først da jeg ble voksen, godt voksen faktisk, at jeg turte å begynne å fronte meg selv. Og nå skal det sies at jeg også var leder av en pendlerforening en stund, og det gjorde at jeg faktisk forstod at min stemme, min røst faktisk har en betydning, og at det er viktig å, hvis man vil oppnå noe, å gjøre det synlig og ha en stemme uti der. Så kom jo den fasen hvor jeg hadde lyst til å starte et videoproduksjonsselskap, og tanken var til å begynne med at jeg skulle lage gode videoer for andre, men da var det veldig trygt bak det kameraet, ikke sant? Jeg gjemte meg rett og slett bak det kameraet og ville lage gode videoer for andre, men etter hvert så skjønte jeg at dette her ville få enda bedre effekt hvis jeg selv også turte å være foran kamera. Jeg skal fortelle deg om utfordringene jeg hadde, og også hvordan jeg kom meg gjennom det, så kanskje det er noe som også kan hjelpe deg. Så den første utfordringen jeg hadde, utenom det at jeg snakker rett inn i en kameralinse, noe som egentlig i seg selv er helt unaturlig, og det er jo ingen annen person på den andre siden heller, det var at jeg hadde jo slett ikke noen sceneerfaring, så jeg var ikke noe flink til å huske manus eller tekst. Og så hadde jeg samtidig fått høre at det var så viktig å være kort, konsis, rett på sak, og så si de rette ordene. Og det ble jeg så fokusert på at jeg skulle si det på akkurat den og den måten, og ta det rett fra manus, rett og slett, at jeg hang meg opp i det, og jeg brukte gjerne en hel dag på å få spilt inn en eneste video. Men det trenger slett ikke å være sånn, og det skal jeg snart snakke om hvordan du kan gjøre det i stedet. Det andre punktet er at jeg var og er ganske perfeksjonistisk, og det vet jeg at det er ganske mange som sliter med akkurat det, fordi at de vil gjerne komme fram gjennom ruta, ikke sant? Og fremstå som noe som virkelig er kompetent. Så sånn har det egentlig vært en god stund, frem til jeg har kommet frem til noe som har gjort en stor forskjell for meg. Og jeg skal snart snakke om det. Det tredje jeg vil ta opp, det er bruk av tid og utstyr. Altså jeg har ikke tall på hvor mye utstyr jeg har skaffet opp gjennom tidenes løp, og jeg har også brukt enormt mye tid på å løpe fra butikk til butikk for å finne det utstyret jeg trengte, og det gjorde meg ganske frustrert, fordi at det var mange som ikke visste ting. Altså de hadde ikke nok kompetanse alltid i de butikkene, og de butikkene som hadde kompetanse, så var utstyret gjerne ganske så kostbart. Så det var noe jeg brukte veldig mye tid på, og egentlig så har jeg endt opp med at det enkle er ofte det beste, så det skal jeg også snakke om litt senere ut i denne videoen. Og så er det fjerde punktet, og det er manglende selvtillit, og ikke tørre å be om salget, eller tørre å be kunden om å ta neste steg med deg. Fordi det er ofte sånn, spesielt på YouTube, at mange går og søker etter å få svar på sine spørsmål, og så finner de en video med hvordan man gjør ditt og datt, og så er det ganske mye konkurranse der ute, og det er det jo på Instagram og Facebook og sånne ting også. Og så tenker jeg at dette her var et kjempefint tips, det tar jeg med meg, og så sier du som publikum, ha det bra,
og så du kanskje ikke, du går ikke videre med dette her, for du har fått det tipset du trenger, og da det selvfølgelig måter å få gjort dette på som gjør at det blir annerledes. Så det jo nettopp dette her med den selvtilliten da. Hvordan skal jeg klare å skille meg ut blant alle disse andre som også kommer med tips? Så hvordan kommer jeg over disse utfordringene? Det skal jeg ta nå steg for steg, og skal jeg komme med forslag til noen løsninger, og også litt om hvordan jeg selv gjør det. Jeg gjør det faktisk på flere måter. Blant annet dette her med å huske tekst. Det ene jeg gjør da, at jeg faktisk har å skrive hele manuset, for jeg liker å planlegge hva som skal bli sagt, og jeg liker å ha en struktur på det jeg skal si også, så det å skrive hele manuset, det noe jeg ofte gjør for å nettopp gå gjennom alle disse punktene. Og da har jeg også igjen 2 valg. Jeg kan da ta ett og et avsnitt som jeg leser, som jeg memorerer, eller leser først. Og jeg tar også og skriver det på en sånn måte at det skrevet som en samtale. Jeg har øvd meg ganske mye på dette her. Jeg skriver veldig mye. Når vi driver med video, så skriver vi ganske mye også. Så det å få det i samtaleform, det utrolig viktig. Setter det opp, punkt for punkt, og så tenker jeg at hvis det veldig viktig at jeg skal få sagt akkurat disse ordene her sånn, så tar jeg og memorerer det flere ganger. Det tar litt tid. Det andre punktet, det jo sånn man kan gjøre også når man blir enda litt mer vant med temaet man holder på. Det å sette opp kulepunkter, sette det opp, og så tenke at dette temaet her, det kan jeg faktisk ganske godt, og den måten jo mye raskere å få spilt inn videoer på. Og noen ganger så tar jeg publikum gjennom en reise som jeg vet intuitivt egentlig hva jeg skal si, og hvordan jeg skal få sagt det. Og nettopp det med å filme mens du snakker, det kommer enda mer inn på det senere, det også en veldig god teknikk, fordi da ser det ut som du slapper av. Og så det jo noen som sier det, at ja, men hva hvis jeg sier noe feil? Hva hvis jeg har sagt noe feil tidligere i videoen? Og det har jeg gjort. Du kan gå og se på alle de andre videoene som jeg har laget her på Videomarkedsskolen. Sier ofte feil, og det greit, så lenge hvis du ser en stor feil, og du oppdager det selv, så kan du ta og rette på det, ikke sant? Det det som med redigert video. Da kan du ta og rette opp i det. Eller hvis du også opplever underveis at du har sagt noe feil, så kan du korrigere det. Da kan du for eksempel si, nei, der sa jeg faktisk noe feil, jeg mente å si ditt og datt. Det den andre måten å gjøre det på. Og så det jo akkurat disse tingene, hvis du sier noe feil, og det var en liten feil kanskje, men andre begynner å påpeke det, så kan du på en måte være glad for det, fordi at da får du engasjement, folk skriver om det, og så går det egentlig alltid an å rette på det. Da kan du også si, beklager, jeg sa det feil, jeg mente ditt og datt. Så det ikke så farlig å gjøre feil, for veldig ofte så det også sånn at det bare du selv som legger merke til det, det andre registrerer kanskje ikke nesten en gang, og det menneskelig å gjøre feil, så vi vil gjerne snakke med et medmenneske, og ikke en som glanset og perfekt. Og da kommer vi over dette her i dette med perfeksjonisme. Fordi at de fleste av oss, vi har det. Og jeg har også det, og jeg skal også fortelle litt om noe som har hjulpet meg over det. For jeg kunne ofte være sånn at jeg hang meg opp i dette med hår. Jeg har faktisk litt vanskelig hår, synes jeg selv. Så det å finne en god frisør som kan gi en god klipp, har vært en del av løsningen. Og vi har også hatt kunder som har hengt seg opp i forskjellige ting som de tenker viktig, og jeg fremstår ikke bra nok, eller perfekt nok, eller herregud, hvordan kunne jeg si dette her, og hva det for noe med dette håret som stikker ut på siden her. Så det en veldig vanlig ting, men det du må huske på, det at perfeksjonisme kan hindre deg i å nå målene dine. Det kan bremse deg, det kan bremse utviklingen din, og dessuten så den kunden som, eller den potensielle kunden som sitter på den andre siden, får heller ikke glede av dette, fordi at du sitter der og får ikke ut det du skal hjelpe andre med, fordi du sitter der og perfeksjonistisk. Så det en ting som har hjulpet meg veldig med dette her, det å tenke på at det faktisk en på den andre siden som trenger det jeg har å tilby, så man begynner å glemme litt seg selv, og tenke på hvordan du med ditt budskap eller din kunnskap
kan hjelpe den andre som sitter der på den andre siden. Det en så utrolig viktig ting å bruke, og prøve å tenke at det faktisk kunnskapen min og budskapet mitt som det aller viktigste her. Detaljene du ofte ser selv, det slettes ikke sikkert at andre ser. Og så det jo sånn at du skal ikke ha ting som virker forstyrrende i bildet, for eksempel at det noe i bakgrunnen som stikker opp som et horn, eller at håret ditt på ville veier og sånne ting. Det ikke det jeg mener, men det ofte en del ting som du henger deg opp i selv, som ikke gagner deg, og som gjør at du fortsatt sitter fast. Så det du skal tenke på i stedet, det at du jo her for å hjelpe noen, og de vil ha kunnskapen din. Og publikum som ser på deg og kommer til å se videoene dine, de faktisk opptatt av personligheten din, og hvordan skal du vel kunne vise personlighet hvis ikke du også av og til har noen feil? Hvordan det med deg? Du perfeksjonist? I så fall skriv perfeksjonist i kommentarfeltet, eller skriv ikke perfeksjonist hvis du ikke det. Jeg vil gjerne bli litt kjent med deg som også kommer og ser på her. Og før jeg går på punkt nummer 3, der jeg skal snakke om utstyret og feil tidsbruk, så vil jeg bare si det at øvelse gjør mester, og det faktisk noe i det. For jo oftere du øver deg, jo oftere du legger ut videoer, og også tør å snakke, så vil du se at du blir tryggere på deg selv, og du vil også oppdage at publikum faktisk kanskje liker, sånn gjorde jeg det, liker de temaene jeg tar opp, og etter hvert så får man kunder, og når man ser for seg kundene, for det det jeg gjør akkurat nå, jeg ser for meg kunden bak kameralinsa, så blir du tryggere på deg selv, og du får dette her mye mer i ryggmargen. Og så har vi dette her med å henge seg opp i at man må ha så bra utstyr og bruke tid på det. Det blir rett og slett feil tidsbruk. Fordi at du kan tro, jeg sa jo det, at vi har allerede kjøpt ganske mye utstyr, og vi bruker også mer profesjonelt videoutstyr på å filme for kunder. Og akkurat det utstyret der, de kameraene der, de har jeg helst ikke lyst til å bruke på meg selv. Hvorfor ikke det? Det fordi at jeg synes at det for stort og for tungt og for upraktisk, og det krever også at det en person bak kamera. Og her har ikke jeg noen person bak kamera. Jeg bruker et Canon M50-kamera som jeg filmer med akkurat nå, og veldig ofte så bruker jeg dette enkle Logitech-kamera, og du kan ta en kikk på selve YouTube-kanalen. Vi har filmet veldig mye med dette Logitech C922-kameraet, og også så har vi brukt denne. Dette en Blue Yeti-mikrofon. Akkurat nå, for å spille inn på dette kameraet, så har jeg en annen mikrofon, og det en gammel lydopptaker, som jeg bruker for å fange lyden, rett og slett, som går rett inn på kameraet. Men når du skal starte opp, så vil jeg absolutt anbefale at du vurderer utstyr som enkelt å ta i bruk, fordi at jeg har dessverre sett at det flere som har investert i veldig dyrt og veldig flott utstyr, og så blir det bare stående der og støve ned. Og det vil du ikke gjøre heller, fordi det tar også tid å lære seg det utstyret. Så for å få gjort det så enkelt som mulig, så bør du prøve å følge de rådene jeg gir deg akkurat nå. Gjør det enkelt, bruk et webkamera. Du kan også selvfølgelig, det opp til deg, gå til investering av et enklere kamera som du kan bruke til, sånn som jeg gjør nå. Men prøv å gjøre det så enkelt som mulig. Hva tenker du selv om det utstyret du trenger for å lage video om deg selv? Synes du det viktig å ha veldig profesjonelt utstyr, eller kan du for eksempel også klare deg med mobiltelefon? Skriv gjerne om det i kommentarfeltet. Og så har vi dette her med manglende selvtillit, og du tør ikke å be om salget. Og det jo litt sånn bedragersyndrom som ofte kan være i dette her. Og hvordan skal du komme over egentlig bedragersyndromet? Jo, det ved å si at jeg har den erfaringen med dette her. Akkurat sånn som jeg har gjort i denne videoen, i stedet for at du sier at sånn og slik, eller du har googlet noe, og du har sett at det fungerer for andre, så derfor så tror du at det kan gjelde for deg også. Nei, vi vil ha din kompetanse, din erfaring med dette her. Du kan ikke
egentlig jukse deg til den erfaringen heller, fordi at det blir veldig gjennomsiktig at du kanskje ikke har den erfaringen. Du har bare sett at noen har gjort det, så vi vil gjerne se at du har gått gjennom det på et eller annet vis, eller at du har en kunde som har gjennomlevd det. Spesielt hvis du skal si at du er en ekspert på området. Du kan jo også være en nyutdannet student, ikke sant, som har lært veldig mye gjennom studiene dine, og dere har kanskje i fellesskap også tatt og gått gjennom noen case studies. Og da har du jo på en måte det som et utgangspunkt for at du kan si at dette her er noe du har litt erfaring med, men den virkelige erfaringen får du først når du går ut i verden og tar i bruk det du har lært, og har fått samlet data og samlet erfaring med dette her. Så hva skal du gjøre da, hvis du har lyst til å være på video, og du egentlig ikke har så veldig mye erfaring, du har bare hørt om noe greier, og du har lært om at det er noe som fungerer veldig bra. Da kan du si det som det er, at jeg har lyst til å ta noen med på en betatest, jeg har en prototyp, eller jeg har et eller annet som jeg virkelig har lyst til å teste ut på en liten utvalgt gruppe. Fordi at da legger du premisser for at det er akkurat det er en test, og du vil gjerne samle erfaring. Og da kan du også for eksempel gi det til en betapris. Veldig mange av de store firmaene, de gjør det jo på denne måten her. De kommer med nye produktoppdateringer, og da sier de at det er en betatest, og at de vil gjerne teste det ut på et lite utvalg først, og så kan de ta oss og rulle det ut i sin helhet etterpå. Og så har jeg enda et tips til deg, og det er jo sånn at vi har jo en tendens til å snakke oss ned, ikke sant? Du sier, ja, men jeg kan jo ingenting. Det du sier der nå, Katrine, det er at jeg må liksom vise til at jeg er en ekspert. Jeg kan jo egentlig ingenting, men det er jeg rimelig sikker på at du kan, fordi at du har også vært gjennom utfordringer i livet ditt, hvor du har stått på, og dette her er en kjempestor utfordring for meg, et stort problem, og så har du flere ganger gjennom livet ditt opplevd at du har klart å løse disse problemene, og det er interessant for andre. Men du trenger ikke å bekymre deg for dette, fordi at jeg har laget en sjekkliste til deg som hjelper deg i gang med dette, kartlegger dine styrker og kanskje noen svakheter, men hva du har klart å løse opp gjennom livet ditt, og hva du kan bruke for å ha det på video. Og i den sjekklista så vil du også samtidig få ramset opp det du trenger for å komme ordentlig i gang med video. Så du kan få denne sjekklisten enten ved å skrive sjekkliste i kommentarfeltet, eller gå ned i link i beskrivelsen, eller i første kommentar på denne videoen. Og nå som du har sett på denne videoen, så har jeg mer å gi til deg, og det kan du se i denne spillelisten som kommer opp på siden her. Ta også se på den, og last ned sjekklisten, så er du godt i gang til å bli mer trygg og komfortabel foran kamera.